Du har Storbymoen med Tony Martin og Kjellemann. Hver eneste dag har 20 millioner mennesker bursdag. Ja. I fjor, på denne tiden her, det vil si nøyaktig for et år siden, så prøvde vi å ringe Raymond Nesse, men han tok ikke telefon for her på en helt dundrende fest dagen før. Vi prøver igjen å ringe nattevakten som har bursdag i dag. Hallo. Ja, hei og god morgen. Dette Tony Larsen som ringer. Hei, Kjellemann. Hei, Erik! Vi skulle jo avbestille deg som stripper og greier. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to Raymond! Happy birthday to you! Gratulerer med dagen! Tusen takk, tusen takk. Jeg satt faktisk og ventet på dere siden ikke dere fikk tak i meg i fjor. Vi nesten har lurer på om vi har ringt alle i Bergen siden. Nei, det er Kjellemann. Men Raymond, husk, lov oss en ting. Vær litt mer forsiktig med tequilaen i år enn som du var i fjor, ok? Jeg har heldigvis jobbuket nå. Oi, oi, oi. Tequila. Hva er det dere snakker om? Hva er tequila? En tequila, to tequila, ti tequila. Du tar 15. Hasta luego, señor. Ha det bra. Hasta luego.